Her har vi NIO EL8. Den har offisiell premiere 13. juni. Så prisene, de blir kjent 13. juni. Men vi kan jo kikke litt på den nå. Har EL8 fått Frank? Neida, det lages ikke på den plattformen som NIO har foreløpig, så det må du vente med eventuelt til en annen plattform. Lyktene, det er nå LED Matrix som EL6 har. Det synes jeg var en genial forbedring. Setene er kraftig oppgradert, og sjekk den myke puta her da. Det her er jo komfort på høyt nivå. Nå er det ikke lenger EL6 som har de mest komfortable setene, det er EL8. Her har vi vanlig head-up display. Du kan velge om du vil ha noe med mate med sånn hode, eller om du vil ha sånn halo som er flat. Den flate er jo da standard og inkludert. Her har vi koppholderne som du kan velge om du vil skjule på denne måten. Ellers så kjenner man jo igjen systemene fra før med skjermene. Pinnebrytere bakom rattet. Og så må vi se litt på rad 2. Fordi EL8, den får du med 6 seter ferdig snakket. Men du er ikke nødt til å ha denne mellom setene hvis du ikke ønsker det. Dette her er en eksekutiv utgave, og de regner jo med at de fleste ikke kommer til å velge eksekutiv med kjøleskap, for å si det sånn. Der fikk vi opp kjøleskapet. Det er et par ladeplater under her. Skjerm har man også bak her, for å kunne styre klima og andre ting. Man kan ha setet i liggende posisjon, med fotskammel, komfortabel pute, og så bak så har du knapper for å styre blant annet de bakste setene, som legger seg opp og ned elektrisk. Du har også litt plass under gulvet her til ladekabler, og det er jo kjekt når du ikke har Frank. Hvor stor plass du har, det står på skjermen nå. Enten du da bruker 6 seter, eller du bruker 4 seter. Denne ladeporten foran på høyre side kan jo se veldig liten ut. Men den er stor nok, den. Trenger ikke å være større enn dette. Og 240 kW er maksimal ladehastighet. Over 500 km rekkevidde med 100 kW batteriet. Så blir da spørsmålet, er dette for god ladehastighet til at man velger Battery as a Service? Det må jeg innrømme at jeg lurer litt på. 22-toms felger, det kan du få til denne her, standard er 20. Denne eksekutiven er jo da mer luksus, men også til base-utgaven så kan du jo velge komfortpakka. Slik at du får massasje, ventilasjon og alt det du vil ha, både foran og på rad 2. På rad 3 får du ikke det. Men klimasoner, ja da. To klimasoner foran, to klimasoner på rad 2, og en klimasone til de bakerst. Hvorfor EL8? Vel, da NIO skulle komme til Europa, og Norge, som da var det første land de ville komme til, så hadde de ingen europeiske versjoner av noen biler. De hadde bare kinesiske versjoner. Og i Kina så heter alle SUV-ene ES. I Europa derimot så heter alle SUV-ene EL. Så når denne europeiske versjonen har kommet, EL8, så vil de da selge seg tom for ES8 og ikke ta inn den noe mer til Norge. Så denne vil erstatte ES8. På taket her så har du LiDAR, du har Adam supercomputer, du har alle sensorene som de nyeste NIO-ene har. Det har ikke ES8. Der finnes ikke LiDAR, blant annet. Så denne her er også teknologisk overlegen sin forgjenger. Dersom du liker de videoene vi lager her på Nybiltester, så gi oss gjerne en tommel opp og følg oss. Så ses vi igjen.